For å formatere objektet, så høyreklikker du og går inn på bildet. Da kan du velge størrelse. Oppsett. Og så videre. Og det samme kan du gjøre med bildet. Høyreklikk og formater bildet. Når du trykker på et bilde, så ser du en hurtig knapp for oppsatt alternativ. Jeg skal nå flytte det bildet midt inn i teksten her. Så skal vi se litt på de forskjellige oppsatte alternativene. Den der legger teksten rundt bildet. Den her starter teksten før og etter, så du har ingen tekst imellom. Her har vi da tekst på begge sidene hvis flytter bildet i midten, så vises det bedre. Og det samme med den, men det går på hvor tett inntil en litt dårlig eksempel med teksten. Så har du tekst både over og under, bildet bak teksten og bildet over teksten. Det som er med plassering av bilder, det kan være litt tricky innimellom. Boka foreslår å bruke tekstboks for å plassere bildet, men jeg synes det er lettere å sette bildet inn i en tabell. For det blir mye lettere å kontrollere plasseringen i dokumentet.